Hei og velkommen til tilbake. I dag så har jeg tenkt til å organisere kjøleskapet. Der blir ting bare trøkt inn der det plass, og det null system. Selve oppbyggingen i kjøleskapet sånn som det nå, det jeg liksom ikke helt fan av det heller, så jeg tenkte å flytte litt rundt på hyllene og se om jeg får til et litt bedre system. Noe som også trengs en grundig vask på innsiden av kjøleskapet, så da får vi gjort det i samme slengen. Så vi får se hvordan det her blir. Vi setter i gang. Slik ser det altså ut inne i vårt kjøleskap at the moment. Det jeg ikke liker her den øverste hylla med sånn rille til å ha flaske på. Det mye plass igjen her som ikke blir utnyttet. Så det liksom veldig små hyller nedover, så det ikke plass til store tingene. Ofte så fyller jeg en sånn kanne med vann og putter opp i sitron. Og når den skal avkjøle seg da, så må jeg skvise den ned i døra her, og litt redd for at den kanskje kommer til å bli ødelagt. Det jeg har lyst til å ha en topphylle hvor jeg kan sette sånne store ting på. Sånn som melk og jus og sånt nå oppe der. Pålegg ligger overalt, grønnsaker ligger overalt, restemat, ja. Jeg har bare lyst til å få et litt bedre system på ting. Men aller først så tror jeg bare jeg tømmer hele kjøleskapet og gir det en grundig vask. Så får vi heller komme tilbake til organiseringen etterpå. Da kjøleskapet vasket, og vi kan sette inn alle hyllene igjen. Yes, den går akkurat. Og det gjør den nå. Egentlig så har jeg lyst til å finne en sånn gjennomsiktig plastikkboks eller noe som man kan putte egg oppi. Fordi da ser man hvor mange egg man har igjen. Plutselig det tomt, men det ser man jo ikke før man åpner opp kartongen og ser at det kun ett egg igjen eller noe sånt nå. Her det bare 10 egg, og det kommer jo aldri 10 egg i en kartong. Så jeg tror jeg legger den her bort forløpig. Jeg har funnet noen sånne bokser som jeg kanskje kan bruke. En isboks, to babyrosa kurver fra Europris, og en sånn tjukk i hardplast fra IKEA. Hvis du lager deg et system og det flere huset der du bor, så det greit. Du vet jo hvordan systemet fungerer, men det gjør ikke de andre. Så det jeg har tenkt å gjøre å markere de boksene jeg kommer til å bruke med skrift. Og da har jeg tenkt å bruke en frysetau som jeg klistrer på og skriver med en tusj. Da det mye lettere for alle å vite hvor ting skal, og du opprettholder systemet ditt. Jeg tror jeg starter med å putte inn de tingene jeg vet hvor skal. Det var vel egentlig det. Det er så hard. Egga kan jo stå i den smale hylla der. Vi har som regel alltid lime og sitron, hvitløk og ingefær i skapet. Og det sånne ting som man bruker i matlaging, i te, i drinker. Så de tenkte jeg å samle opp i en boks, fordi de ligger som oftest bare og ruller rundt, og det ingen som vet hvor man skal legge dem. Så jeg kan jo legge de oppi her. Og i stedet for at hvitløken skal drive og drøsse rundt i hele skapet med det skallet sitt, så det mye lettere å bare ta ut hele boksen og gjøre rent den, i stedet for hele kjøleskapet. Det litt mer tiltak. Men da må jeg kanskje skrive på en lapp også da, så gubben vet hvordan han skal legge tingene. Man kan jo selvfølgelig kjøpe en sånn som man printer ut egne lapper selv. En Dymo heter det vel. Men man trenger ikke alltid å gjøre det så forbannet fancy. Så jeg kaller det her da. Jeg kaller den for fersk smak, altså typ ferske ingredienser til å smaksette maten med. Fersk smak, den kan vi også sette inn sammen med egga. Da det veldig enkelt å dra ut den når man trenger noe fersk smak i matlagingen, eller drinken.
Neste ting på lista inni mitt hode da, å få samlet alt pålegget oppi en boks. Så da tror jeg vi tar den her. Vi har ikke så veldig mye pålegg akkurat nå. Men det kommer jo plutselig. Så der, pålegg står det der. Da kan vi smelle den inn i kjøleskapet. Den får stå der foreløpig. Det som også veldig kjekt med den påleggsboksen her nå da, at hvis du skal stelle på bordet, så kan du bare nappe ut hele korva, sette den på bordet, og du har alt pålegget du trenger. Så er det de to skuffene her, her pleier vi alltid å ha grønnsaker, så det kan vi bare la være sånn. Vi pleier alltid å ha gulrøtter og poteter og løk og sånn. Nå har vi jo nesten ingenting av det, men vi kan putte opp i det som vi allerede har her. Jeg tror jeg putter den isboksen her opp i skuffen. Så kan vi putte løk opp i den, fordi av løk så kommer det mye skall som blir liggende oppi her. Og jeg kan se for meg at det litt lettere å ta ut den isboksen her og putte den i oppvaskemaskinen enn å ta hele den skuffen. Og så blir det jo kanskje faktisk også gjort da. Da har vi kun en størstlig løk her nå, men det får noe så være. Og i den andre skuffen her så putter jeg bare det andre vi har nå foreløpig, og det en melon og en appelsin. Så har vi ketchup og sennep. Jeg har blitt oppvokst med at det alltid har stått i matskapet og ikke kjøleskapet. Og alle vi har jo blitt sånn passe normale. Så jeg tror ikke at det så veldig stort problem. Da slipper de også å ta plass i kjøleskapet. Resten av tingene her da, det tror jeg bare får stå løst både her og i skapene. Skulle gjerne hatt en stor kurv her til å sette alt av glass oppi, så jeg kunne bare tatt ut. Men det har jeg ikke akkurat nå. Her har vi jo da nå plass til å sette store kjeler eller sånt noe som vi ikke gidder å putte opp i noe annet. Vi har mye plass her, vi kan flytte noe av det opp hit, fordi her også er det plass til mye mer. Hvis man bare komprimerer litt. Jeg ble ganske så fornøyd, ja. Da skal du jo få lov til å høre deg kalle igjen. Selv om det systemet her virker veldig logisk oppi mitt hode, så er det ikke sikkert det fungerer i praksis. Men det får vi finne ut av i løpet av den neste tida som kommer. Da får vi teste ut systemet og se om det fungerer for oss. Send meg gjerne et bilde av kjøleskapet ditt hvis du har et fint organisert kjøleskap, eller om du har noen tips til hvordan man kan organisere det. Det kan du gjøre på enten Facebook eller på Instagram. Det har jeg skrevet i toppen her. Hvis du har veldig lyst, så må du gjerne abonnere på min kanal. Da får du beskjed om når jeg legger ut filmer. Da håper jeg du får en fortsatt fin dag, så ses vi i neste film. Ha det!